Hallo, du holdt kjeften her, de forbanna svarte jævla ni... Two seconds later. Herregud, det stipet 3%, er det så stort som det er? Niba, get the fuck away from my country. Osby, det er lov også! Fy faen, hvorfor ryker alarmen mitt? What the fuck? Se, den ryker! What the fuck? What the fuck? Det ryker altså med alarmen mitt! Det ryker av det! Se, den ryker! Svarte faen meg! Svarte! Jeg får ikke pesen ordentlig, ass. Det er greia her, ass. Jeg får ikke pesen ordentlig. Noe mer. Hvis jeg tar og skrur den sammen her, og så fungerer det ikke. Det er bare... Se her, da. Se så deilig. Hæ? Se på det, se. Halv kilo, ass. Halv fucking kilo! Jødeslakt det, men de svarte faen her, da. Oi, han sier fram, fram og... Sånn, jeg skal sette han her i vedspill. Jeg skal sette han her. Foten her, ass. Han vil ikke sitte, hvis jeg må jo knekke beina hans. Nå kan han sitte. Sånn, Kjell, sånn. Har du vondt i beina, Kjell? 12 seconds later. Det er røkken, ass. Dømt for det. Å, inn i helvete, hva faen vil jeg spille det? Å, Gud, herregud, jeg skvatt. Helvete faen! Svarte faen! Musematta mi! Faen også, mamma, jeg skal faen drepe deg, ass! Mamma!
Faen! Nei, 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 nei. Herregud. Med linser, 137.000. Er såpass? Men det helt rått det kamera. Fy faen, du ser ut som en pornostjerne. Gud, så stilig. Damer, objekter. Damer, objekter. Klitt, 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 klitt. Damer, objekter. The fuck? Please, please kill yourself. The fuck? You should really kill yourselves. The fuck? Please, please kill yourself.